Jag tänder fingret på Ingvar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح ونكسن أصحاب استرسك بلا صوت إسكولات صعدها بس كان راح أخاف أفرد دقيقة صلوا أنا الحمد لله حتى لكن إسكولك ما تنسى فلوجيس كاسوكا صعدة ما كابني مرصاد ممكن إسكولتها أكستم مك أب سنة ناشة أوكي بس كار برصها يورزت بس أصحاب سمرة نوبلاودي لكن أنت صوتها محل خبوة جرا اسم خوب وزائد تهاجرا كلنا أملينا يعني ما كنت أكل خوب بها جذها أو نخذي جاكيتك كان صدي وصور وري حد بس أقدر ورنا هلو أوكي أصحابتا هاد إسكولكا إمادي هذا بحا قراءة كان سائل سعودة مركز حسدو حاليا حقوق الله أما كلا لويركا حاصل لها ليهاي الشرعيين كلاس نورويك البرهينو يعني شرعيش واحد برهين أو محلها أو بيسكلي عشي وحبرهنا كو شرع دي شرعي ده أو محلها بوق وشرعي وخرنا برهينا هذا الحمد لله ماني بو ما دام جعلنا أصحابتا waxaan u galin qosbana sabtahay physics labaad mar la galo to physics aad aan aqoonay iyo mathematics aad aan aqoonahay taas ahaan u galin taas norwegian leenahay markaas waxa leenahay xisda oo xisdu xaleenahay raad asxaabta saxta soo gashay waxay dheeshiisra aan ka sadaq guriga joogtaa dhaan iyo markaas waxa leeyahay xisd oo history waxa leeyahay biology markaas waxa leeyahay chemistry markaas waxa leeyahay diini markaas maanta soo kulmada guriga aadina u dheeshan okay بسرعة اوكي صحاب حسيت كوره ما تبريا قالني هذا وضحها شيء سوقتها سحبتي اركاس عاركني ما ويتري سلطاي بريستيشن علينا مادام انت حسن قال اذا مرك دميين سو انا دوا خاضها واسحب دينا سلطاي بريستيشن علينا هلو اوه واو سمرشوله Det var film på YouTube, men derfor jeg skal ikke putte deg inn hvis du vil. Kunne jeg få presentasjon? Se her, Ingeborg. Hva er det du driver med? Filmer? Filmer, ja. Hallo, kan du ikke se det sånn? Yes. Forresten, Ingeborg, har du tenkt å besøke meg? Når? Ja. Det er bra. Du vet, når jeg liksom reiser bort fra her, så skal jeg liksom huske på. Jeg skal bare ha kortet mitt fordi det blir brukt av noen andre. Yes. Har du tenkt å kjøpe noe? Nei. Ikke? Og jeg har tatt opp henne. Jeg er kjempeflink, sant? Ja. Det skal jeg ikke tro på. Du skal gå med dit og så kjøpe is. Det er så helt 100% sikker. Iskaffe? Ja, ser du? Hvor er andre egentlig? Og jeg har da har henne og har tingene kafeteria og kantina. Eller, jeg vet ikke hva som helst heter. Makahida jo has og gadhina sånn rar. Jeg føler meg liksom litt mye sunnere enn det. For å være ærlig. Jo, ikke sant? أصحاب يا تهريج أصحاب محلها أنا شاي سوقاتها عصيرة دوحة سوقاتها فيتامين إيه إذا أسكنين بطري سوقاتها شوكولاتة دارك إنه بس أنتو يا ريت أوكي أصحابتا هذا محلها حسنا لي هاي سو حسنا ونخنا شاي سوقاتي هاي توميس تمام برافيتي صودا بحا كرا كرا مكاس سونخينا دكان كأدينا Godteri?
أصحابتا ما كانك براق cuntada leena hata maad bixina dukaanka aadina marka waxaa soo gadataa gotiri eller på Engelsorg eller candy Kan det? candy eller chokladtayaasha waxaa soo huwa lite ologisk alltså see you bye bye وكاس حضرتك حتى أحس إنه حقونخنا أو كيمياء دي أصحابتي بالإيمانين نكلو حتى والله إنه نخينا هاي سؤالهم كي ماذا يكرن كل برا هتحس إنه حقونخنا وحقوق ذا ذاك ما كانوا جلا أصحابته مركز الهدينا اوكي اصحابتا هذا صون خني محلا وحك من بدانكا سو this one och hon har köpt Kari köpt visst det liksom alla som till att skratta هو liksom lite kotre هو Boris så اصحاب دو اماني waxa soo gatay kan waxa soo cuni rooti oo uu jirto iyo waxa jala caanaha wax lagu sameeyay strawberry-ga ama yurbeer Jag slutar det. du kan ta den med på Du skrämde mig! beklagar sorry. Har du vært håret ditt slik på grunn av skremmingen? Ja. Ja, okej. Du ødelagt håret mitt. Takk skal du ha. Beklager. Men nå skal jeg gjøre det på meg etterpå. اوكي انا اصحابها اوكي سو هادو أصحابي حسوقونا ده علينا presentation. Så, Jasmin, du forstyrrer meg. Jeg skal la meg prate i fred. Det var antigenet som var der uten å lage sykdom på mennesker. Og så det er kjøret å filme, men jeg filmer, vet du. Jeg filmer. Jeg tjener penger på Ingvar. Du er snill å komme med det. Jeg vet det. Jeg synes حابتها kan jeg gjøre محلها jeg vet ikke, kan du tro at jeg kan ikke godt somalisk egentlig? Jeg vet ikke hva biblioteket på somalisk er. Library eller noe sånt. المكتبة ده جينا بوجا شعلنا so إراء أصحابنا. Genialt. Det får å få dere med i videoen, vet du. Ikke gå så fort. Nei. Klarer det, folkens. For å liksom bortkaste tida. Jeg vil ikke sitte liksom i bussen bare For å sove. bortkaste tida, faktisk. Ja. For å kaste bort. I dag kan ikke jeg prate. Du var fortsatt Det er derfor det gikk nervøs så det der. dårlig på Ja, du var fortsatt nervøs det der. Det gikk rett på den framspillingen. Ja, vet du. Ok, أصحاب hadde حقنا guriga. Med Ingvar. Boris. Vær snill nå. Ja, ok. Ok, hva har du tenkt å si da? Unnskyld for det at jeg ikke tok så fine bilder til det. Det går bra, det går bra, det går bra. Men Da trenger jeg ikke ta bilder til det neste gang. nei da. Du tok jo veldig fine bilder. Husker du? Det var egentlig fjor, var det? Starten på året. Du tok slik veldig fine bilder. Så her på Gurge er det... Nei, veggen var stengt. Ingeborg. Ha det. Plutselig så får hun se her. Her er Ingeborgs input i Jasmins vlogg. Hva vil jeg si? Og selv på har kjørt ut på en Hva var det du sa? Jeg står her er Ingeborgs input i Jasmins vlogg. Selv på vårt kjørt på toalettmusikken. Ja. Og framføringen vår har gått i vasken i dag. Nei, det går bra. Det går bra. Det gikk dårlig. Det gikk veldig bra, vet du. Nå skal jeg være altså en skikkelig influenser og så oppdatere dere på hvordan det gikk. Så. Ja, det skal jeg også gjøre.